alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag skal jeg gjøre noe veldig morsomt. I dag skal jeg nemlig vise dere verdens beste lifehacks. Dette er lifehacks du får bruk for da, for å si det sånn. Det er vel ikke så veldig mye mer å si om det. Håper dere får noen gode tips. Så da tenker jeg bare kjøre igjen videoen. Den første lifehacken er da å lage en selfie-stang med et skohorn. Vi skal lage en selfie-stikk med denne dritten her. Tungen, sier du kanskje? Neida, jeg får nemlig litt hjelp av min gode venn. Gaffateipen. Ui, sånn vet du. Wow. Sjekk her da. Selfie. Ja, du vet da, det her er en av de bedre løsningene jeg har funnet opp. Lifehack, sier jeg bare. Hvis du ikke har en dusjhode hjemme, så er det bare å lage dusjhode med en flaske. Jeg hadde ikke noen flaske her i dag, så jeg tenkte jeg bruker Litago voks. Jeg gir vel sammen nytta, tenker jeg altså. Så da er det bare å grabbe Litago voksen, eller flaska di, eller hva du har. Og så bare, vær forsiktig barn. Det går fint. Da tester vi det ut, altså. Så er det bare å bruke litt gaffateip, vet du. Ja. Det går dritt bra. Det fungerer helt sykt bra, da. Er du også lei av at hver gang du sitter i stolen din eller senga, så har du liksom ikke noe sted å putte koppen din, da? Vet du hva? Jeg har løsningen for deg. Gaffateip. Der. Trenger ikke bord, vet du. Toppsending. Går du også ofte inn med ostepopp, men har lyst til å spise og være med på mobilen samtidig? Så går det ikke for noe du gjør å holde den dritten her. Jeg har løsningen for deg. Det er rett og slett bare å teipe hele den dritten her til magen. Slipper å holde den, ikke sant? Da kan du spise ostepopp og være med på mobilen, ikke sant? Toppstemning. Skal du ut av døra, du skal et sted, men du orker ikke ta med deg sekk eller veske, og du må ha med de aller viktigste tingene, sånn som mobil, lommebok, nøkkel, kjærlighet fra Vinmonopolet. Vet du hva du gjør da? Teiper alt sammen. Sånn, så har du det samlet, vet du. Kjempesmart. Hvis du ikke orker å dusje på en uke og er litt sånn der, vet du hva? Jeg vil lukte godt selv om jeg ikke gidder å dusje hver dag. Så vet du hva? Løsningen er å teipe Wonderbands under armen. På denne siden lukter jeg new car. På denne siden lukter jeg skogfrisk. Kunne ikke vært bedre. Eneste som er litt vrient med det her er at du får ikke tatt armene helt ned da, men altså. Hvem trenger det da, for å si det sånn? Ah, faen, det blir vondt, altså. Ah, det var vondere enn jeg tenkte meg, altså. Trenger du briller, men du har ikke råd til å kjøpe noen? Vet du hva? Lag dine egne, da. Det du trenger er bare to kopper og litt gaffateip. Det du starter med da, er at du teiper disse to sammen. Sånn, vet du. Sånn, da teipa de sammen. Fester de her på hver sin side. Her, vet du, så har du... Oi, de var litt små, de gutter. Det som er bra med de her også, altså, hvis du skulle til å miste de da, så henger de heldigvis fast i håret ditt. Ti av ti, altså. Er du også en av oss jenter som sliter med å få til skikkelig contour, og liksom ikke har fått til det helt ordentlig, vet du hva? Jeg har løsningen for deg. Den her, akkurat der hvor du skal contoure, så bare kjør på. Wow, sjekk den contouringen der, da. On fleek, da, for å si det sånn. Og sist, men ikke minst, er du også en av oss som har masse babyhår som stikker ut overalt, som aldri vil samarbeide, uansett hvor mye du sprayer i hårspray og alt mulig. Du vil bare ikke samarbeide. Jeg har løsningen for deg. Der, vet du. Nå kan ikke de babyhårene plage deg lenger. Lifehack. Fader, jeg må få meg en dritt her, da. Fader. Jeg angrer. Slutt. Yes, der fikk jeg revet ut det håret, da. Det har jeg tenkt på gjort lenge, så det var bra. Det var denne videoen her. Håper dere likte den. Hvis dere likte denne videoen her, og vil at jeg skal gjøre flere av disse videoene her, så er det bare å trykke på tommel opp. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvilken lifehack du likte best. Jep, men da ses vi i neste video. Ha det bra.